Greit. Da slår jeg opp på side 211 i kompendiet. 211. Og mens dere slår opp på side 211 i kompendiet, så skal jeg slå opp på en helt annen side, nemlig side 30. Så mens dere har papirversjonen foran dere på side 211, så skal jeg slå opp på side 30. For på side 30, der hadde vi, lærte vi om potenser, der vi hadde A i NT. Det ser sånn ut. A i NT, der N er eksponenten, et heltal som var for eksempel A i andre, så blir det A ganger A. Og A kan være grunntall og kan være hva som helst. Er det noen som ser at hva det der egentlig er for noe? Hvis vi tar og kladder litt på siden her, så ser vi at hvis du kaller den her da, for f av n, da, som er lik a i nt. Der a er grunntallet, og n her var liksom en naturlig tall, og det er altså for eksempel 1, 2, 3, 4, 5 og så videre, altså hele tall. Og det kan også være negativ, minus 2, og hvis det er negativ, så blir det puttet bare i kjelleren. G av x. Lik a i x det. Hva er det der for noe? G-en der, a i x det. Hva er dette for noe? Det her, ja. Er en eksponensialfunksjon. Det här är en exponentialfunktion. Och vad är detta här då? Det är bara en vanlig potens, sånt som vi har definierat den här. Alltså a i nth potens, det är a med n i exponential. Så här är på något sätt en potensfunktion där exponenten är n här något heltal. Og vi ser at de er ganske like. Så dette her er egentlig bare generaliseringen av den her. Og hvis vi tar for eksempel den her da, h av x er lik e i x det. Hva er dette der for noe? Er det en potensfunksjon eller en eksponensialfunksjon? Det er en eksponensialfunksjon, så begge disse her er eksponensialfunksjoner. Det er eksponensialfunksjoner, det er helt rett. Og her er grunntallet whatever, bare, ja, det kan være hva som helst, bare det er positivt. Mens her, hva er grunntallet her? Hva er grunntallet her nå? E, ja. Og E er hva for noe i numerisk verdi? 2,7 etter den har lurer i. Det er rett, 2,7. Så dette er 2,7 opphøyd i x det. Og da spør jeg hva en derivert av den der? Det er det samme. Hva en derivert av den da? I prinsipp i hvert fall, hva en derivert av den da? Når de er A, altså ikke E, ikke 2,7. Hva er den derivert av denne da? Den var enkel. Når det er 2,7, så er det skiller det seg ut. 2,7 er et spesielt tall her i verden. På samme som 3,14 er også et spesielt tall. Så er 2,7 det. Men her da, hva er den derivert av denne? Da, hun sier at ja, det er x ganger A i x minus 1, men da bruker hun den der regelen her, du. At hvis du har en f av x er lik a ganger x i nt, så er derivert av den lik a ganger n x i n minus 1. Det blir ikke det. Går ikke an å bruke den hovedregelen på den. Så det var litt vanskelig finte, det. Et bra poeng. Hva er forskjellen på disse to her? Hva er forskjellen på disse to her?
Hvor står variabelen hen her nå? I dette tilfellet, hvor står variabelen hen der? Ja, variabelen her er grunntallet, for dette er grunntallet. Hva er grunntallet her? A, ja. Så, men det er ikke variabelen. A er bare en parameter, om du vil, det er bare en konstant. For hvor er variabelen han her? Det er jo på eksponenten. Mens her er variabelen i grunntallet. Og det er to forskjellige ting. Så det var et godt forsøk, men det var feil. Det er riktig dette her, altså. Men det er ikke det som er relevant i forhold til dette, så jeg tror ikke jeg skal stryke ut, jeg tror jeg bare skal viske det ut. For det er riktig, men det er ikke den situasjonen det her er. Så hva er en derivert av denne? Det er en konstant, ja, en eller annen faktor ganger a i x, for den der overlever også her. En derivert av denne er a i x ganger en sånn faktor foran whatever it is. Og det er avhengig av hva grunntallet er. Men den faktoren som står foran her, når a er 2,7, den faktoren er 1. Det er derfor dette skilles ut. Så her blir det, den derivert av denne er a i x ganger en faktor. Det er helt rett. Men, altså, potensfunksjoner sånn som dette, det er bare en, eller eksponensialfunksjoner, er bare en generalisering av denne. Og hvis vi går tilbake igjen på side 30, så hadde vi regneregler, det skal dere ikke gjøre, men de ser sånn ut. Og mens vi har det her oppe på projektoren, kan dere slå opp på side 211, og så starter vi med ligning 439. Og når dere ser på ligning 439, så ligner dere med 1,27, og at dere har gjort det, så rekker dere på hånda, og så sier dere noe til meg. Den øverste ligningen der, vi starter med den først. Da starter vi med den der. Der pilen vi er nå. Her. Sammenlign den der, og 439 på side 211. 439 og den øverste, rekker opp hånda og forteller meg noe. Det er det samme, ja. Helt rett. Det er samme regel. Og er det noe som helst forskjell? Nei, egentlig ikke. For her er det at A-en, mens det vi hadde på ligning her, var bare at det er, ok? Og så er variablene X og Y her, i stedet for Nils og Marius. Så det er nøyaktig det samme. Så det vi gjør på side 211 er rett og slett repetisjon. Nå har vi begynt å repetere. Så det betyr at vi egentlig faktisk ikke trenger begge deler, men jeg tror at i formelsamlingen, som jeg håper at dere har kjøpt, for den skal vi ha nå etterpå i øvingstimen, når vi skal gjøre øving 4, det er et godt eksamenstips, så trenger vi egentlig ikke både disse regnereglene her, og disse her. Og vi trenger ikke både den på 30 og på 211. Men vi har dem likevel just for fun, skal jeg ta det seg. Men de er egentlig det samme. Og da ser vi helt nederst her som før, at e i nullte er jo 1, og så skriver vi e i første, da skriver vi bare e. Det er jo akkurat som før. Greit, da tar vi et eksempel, for dette ble fryktelig mye teori. Så la oss ta et eksempel på side 212. 212. La prisen på en halv liter ananasbrus være P. Det er P-prisen. La oss se på en avgrenset periode, for eksempel en dag. Og anta at etterspørselen per dag er gitt ved en sånn funksjon som det her, der alfaen vår er gitt ved et tall, og x0 er 10 000 halv liter. Anta videre at sammenhengen mellom totalkostnad og pris er gitt ved denne funksjonen, der K0 er 20 000, og alfaen er den koeffisienten vår som før. Da skal vi i denne oppgaven her gjøre følgende. Finn uttrykk for totalt resultat, plott disse her, og så skal vi finne ut hvilken pris vi bør sette på halvliteren vår, på brusen vår. Det er oppgaven. Den prisen som
er best for oss I en viss forstand, og det skal vi se på nå. Så eksempel. Eksempel, side 212, og da skriver vi opp, her ser dere et godt eksempel på, vi skriver opp det jeg trenger, men ikke mer. Etter spørsel, x av p lik x0 gange e opphøyd minus alfa gange p. Og så total kostnad som funksjon av pris, det t k0 gange e opphøyd minus alfa gange p. Hvor alfa lik 0,08 1 over nok. Så vi kommer tilbake hvorfor det rare tallet der, eller det rare benevnelsen der. Og TK av 0 lik 20.000 nok. A. Finn et uttrykk for totalt resultat. Som funksjon av prisen P. Og da har jeg lyst til at ikke bare økonomene, men også logistikerne skal si til meg hva det generelle halvmatematiske uttrykket for resultat. Det hva for noe? Inntekt minus kostnad. Ok, hvis prisen P på et produkt, og du selger x antall av det produktet, hva inntekten din da? P gange x, ja, det helt riktig. Det prisen du får, jeg vet ikke hva en brus koster, 20 kroner, gange antallet du selger, antallet brus du selger, og det x. Det jo etterspørselen. Men for å være veldig tydelig, så kan vi bare skrive p gange x, det greit. Men x-en, etterspørselen, hva varierer etterspørselen med? Prisen, ja. Så om du priser det høyt eller lavt, det påvirker etterspørselen. Og det påvirker etterspørselen på denne eksponensialmåten. Men for å understreke det, at skrive en parentes p der nå. Det betyr ikke at det p gange x gange p. Det fortsatt bare x gange p. Det bare ett gange tegn her. Men det bare understreker at den x-en der har en variabel, og den variabelen pris. Og varierer med prisen. Og kostnaden, det jo total kostnad av pris. Der nå. Og nå setter vi inn her nå for x og k, for det jo det som oppgitt I oppgaven. Der har vi jo x, der har vi jo k'en. Og det derfor jeg sier til dere at dere må printe ut på ark. For da står alt det vi trenger. Det står her. Det oppgitt I oppgaven. Ja? Du har skrevet inntektskostnad oppå, så du skrev totalkostnad under der. Ja, det en... uvesentlig bagatelle. Det jeg mener totalkostnad. De bare gidder ikke å skrive så mye på tavla. Det samme. Ja, det hvis du gjør sånn da. Total. Sånn. Nå det samme. Totalkostnad. Ok. Pris, det jo bare pris. Men x'en, det jo en karen der. X0 gange eksponensialfunksjon. X0 gange e opphøyd minus alfa gange p. Minus tk. Totalkostnad, som k0. Altså tk0. E opphøyd I. TK0 E opphøyd I minus alfa P. Og jeg kan, hvis de vil, sette to strøk under svaret der. Men hvorfor tror dere at jeg vil gjøre en mellomregning til opp med han? Jeg kan sette to strøk her. Men hvorfor tror dere at jeg foretrekker en ekstra mellomregning? Faktorisering, ja. Hva jeg kan faktorisere her? Hvilken type faktorisering vi snakket om? Felles faktor, ja. Og hva sånn felles faktor her? Jeg tror det var rett, men jeg hørte ikke.
Hva som en felles faktor både her og her? Eksponensialfunksjonen, ja. Den karen der og den karen der, den er jo den samme begge plasser. Så hvis vi da setter den utenfor, og setter den utenfor, så får vi e opphøyd minus alfa gange p gange et eller annet uttrykk, og så er vi ferdig. Sånn at jeg bare flytter den utenfor. Og hva skal stå inni her? Ja, p gange x0 minus tk0. Sånn som dette. Det er rett. Bare som en liten digresjon, la oss si det her. Hvilke to hovedtype faktoriseringer er det vi har? Faktorisering, det kan være litt vanskelig. Faktorisering. Faktorisering. Hovedtype 1, hovedtype 2. Hvilke to hovedtyper faktorisering er det vi har? Det er på en måte mange måter å faktorisere ting på, men det er to hovedtyper vi har lært om dette kurset her, pluss litt små metoder, men det er to viktige måter å faktorisere på. Hvilke? Den ene er et eksempel på her, og det er to hovedtyper måter å faktorisere et uttrykk på. Hvilke to? Ja, det er rett. Felles faktor i hvert fall. Felles faktor. Og kvadratsetningene, det er riktig. Og det er et spesialtilfelle, vil jeg si. Men jeg ville sagt det enda litt mer generelt. Da. Det er helt rett det du sier, at kvadratsetningene er et verktøy vi bruker for å faktorisere en andregradsligning. Men, så det er et spesialtilfelle som brukes i forbindelse med andregradsligninger. Det er helt rett. Og det er et eksempel på metode nummer to. Det er helt rett. Men hvis jeg skal si det veldig generelt, da, hva skal vi skrive her som metode nummer to? Finne nullpunkt. Finne nullpunkt, ja. Ja, men jeg spurte jo om faktorisering. Hvorfor må vi finne nullpunkt da? Nullpunkt er ikke den andre ting da. Nullpunkt er å finne nullpunkt. Men her spør jeg om faktorisering. Nullpunkt og faktorisering den samme tingen? Det var ikke det, men er det en sammenheng mellom dem? En gang til. Konjugatsetninger. Ja, det kan du si. Det er jo samme eksempel som ble nevnt tidligere her, at kvadratsetninger bruker faktorisere en andregradsligning, eller kan vi bruke konjugatsetninger til det samme, avhengig av hvilken type og hvordan koeffisientene er i andregradsligningen. Så det er riktig, og det er et eksempel på metode nummer to. Men han ble jo si jo helt riktig her at ja, nullpunkt, sier han. Og da svarer jeg tilbake at ja, så jeg spør om faktorisering, og så svarer han nullpunkt. Altså, det er ikke nullpunkt jeg spør om faktorisering. Og hvorfor svarer han nullpunkt? Er det en sammenheng mellom faktorisering og nullpunkt? La oss ta et eksempel. Hvis du har funnet et andregradsligning, sånn som vi har hatt et eksempel på, og finner nullpunkter til dem, og så har vi funnet dem at det er x1 der og x2 der. Gitt at vi har nullpunkter til en andregradsligning, kan vi da faktorisere ligningen? Hvis vi har et 17-gradspolynom, og så har vi det polynomet, og så har vi funnet alle mulige nullpunkter til det 17-gradspolynomet, kan vi da faktorisere det polynomet? Ja. Det betyr at hvis vi har nullpunkter til et polynom, for eksempel et andregradspolynom, altså andregradsligning, så kan vi faktorisere det.
Så finner nullpunkter. 0 pkt. Det gir faktorisering. Ferdig. Helt riktig som dere sier. Et eksempel på det her kan være å finne nullpunkter til andre grads ligning, for eksempel ved hjelp av ABC. Og vi kan da bruke også konjugatsetninger, første eller andre, kvadratsetninger, første eller andre, og konjugatsetninger. Men generelt så er det sånn at har vi nullpunkt, har vi det ene, så har vi det andre. Så derfor kan jeg faktisk skrive sånn her. Så dere hva jeg gjorde? Jeg satt en pile her begge veiene. Det betyr at hvis vi har faktorisert et uttrykk, så har vi nullpunktene. Hvis vi har nullpunkter til en uttrykk, så har vi faktorisert det. Bra. Da har vi gjort det. Plott. Da går vi tilbake igjen til oppgaven. Det var en liten digresjon, kanskje en lang sådan. Oppgave B, plott. Og det her skal jeg ikke bruke så mye tid på, for da er det verditabell og sånne ting. Men når vi gjør det, her er ananasbrusen. Når vi gjør det, så får vi dette som resultat. Den blå er bare inntekten. Den grønne er bare kostnaden. Og den røde, som kanskje er mest interessant, det er det faktiske resultatet, altså fortjenesten, om du vil. Så kommer det store spørsmålet. Hvilken pris bør bedriften sette på ananasbrusen for å maksimere pris for total inntekt maks? Hvis han på død og liv kun tenker inntekt, og bare inntekt og ingenting annet, hvilken pris bør du ha da? Hvordan løser vi den oppgaven her i prinsipp? Da må vi se på den blåe der nå. Vi skal på død og liv, vi ser på den blåe. Vi skal på død og liv ha maks inntekt, og gi blaffen i resten. Hvilken pris skal vi ha da? Og hvordan skal vi løse den oppgaven her? Analytisk, altså ved regning, i prinsipp. Hvordan angriper vi oppgaven? Hvordan skal vi prise brusen vår? For å tjene mest, eller for å få størst mulig inntekt. Hvordan angriper jeg en oppgave her, i prinsipp? Hvis vi ser på figuren, hvor er det punktet på grafen som maksimerer inntekten? La oss starte der først. Hvor er det punktet? Det er toppunktet, ja. Så her har vi maks inntekt på en blå, det er jo på toppunktet selvfølgelig, det er toppunktet størst, og da tjener vi, ja, hva vi tjener da? 45 000 kroner. Det er dagstjenesten til fortjenesten, eller inntekten til bedriften. Og vi kan jo bare jukse litt og si, ok, vi ser at det er 12,50, men det glemmer vi nå, for nå skal vi regne på det. På hvilken måte skiller det punktet der seg ut fra alle andre punkter på den blå grafen opp med hånden? Ja, du. Alle andre punkter på grafen vil ikke medføre like stor verdi. Alle andre punkter på grafen vil ikke medføre like stor verdi, det er riktig. Så den der er den største verdien på grafen, så på den måten skiller det seg ut. Det er helt riktig. Det er riktig. Men på hvilken annen måte skiller det punktet der seg ut fra alle andre punkter på grafen? Stigningstallet er 0, ja. Det er flatt på toppen her. Så på den blå grafen her, så er det bare ett flatt punkt. Det er ingen andre flate punkt på den blå. Så det betyr at total inntekt maks, altså på den blå, hva kan du si da? Stigningstallet lik 0, altså en derivert lik 0, derivert av hvilken funksjon med hensyn på hvilken variabel? La meg gjenta spørsmålet. Stigningstallet lik 0, det er vi enige om.
man da spør spørsmålet, det neste store spørsmålet. Hvilken funksjon skal deriveres med hensyn på hvilken variabel? Hvilken funksjon med hensyn på hvilken variabel? Den skal deriveres med hensyn på P, ja. Vi ser at det P der. Ser vi det som her nå? Her prisen, ikke sant? Her prisen bortover. Så her det 10 kroner, 20 kroner, 30 kroner, og her inntekten. Og det den som skal være lik null. Ja, men da tar vi og deriverer, ja. Satt inn den der, for vi har et uttrykk for TI, for hva TI? Det jo bare det her. Inntekten, P ganger X. Slik at da tar vi. DP av inntekt skal være like null. Og hva total inntekt? Jo, det jo pris ganger X. Altså PX0 oppe i pam, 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 pam. PX0 ganger oppe i minus alfa ganger P. Og denne skal p-deriveres, og da spør jeg spørsmålet, hvordan gjør vi det? Hvilke derivasjonsregler må vi bruke for å derivere denne? Vi har de fire. Hvilke er de fire? Ja. Derivasjon av et produkt, ja. For det at her har vi P her, og vi har P der. Så det, produkt, det er prisen der, gange noe annet som er prisavhengig, så dette er U gange V. Men den X-nullen her da, vil den bli påvirket? Det er jo, vil den bli påvirket av den P-en? Nei, den vil ikke bli påvirket, for det er bare prisen. Ok. Er noen som husker indianerfjær-regel? Derivasjon. Derivasjon. Så hvis vi ser på indianerfjær-regel som er... Ja, hvor står den her? Der var den. Det var derivasjonen av et produkt her. Så står den her nå. Da må vi derivere den her. Og da får vi. X0, den kan vi bare sette utenfor, for den er bare en konstant. Så vi kan sette den utenfor sånn. Og da får vi P derivert. Gange e opphøyd minus alfa gange p, pluss p gange e opphøyd minus alfa gange p, derivert. Er lik null. Eneste det jeg gjorde nå, det er å flytte x0 utenfor. For det kan vi gjøre, for den skal ikke derivere, så det er bare en konstant. X0 var 25.000 eller hva var det nå? Nei, jeg husker det ikke, men det er bare en konstant. Oppgitt i oppgave, så den betyr ikke noe. Det er P-en vi skal derivere med hensyn på, og der er en P. Så du tar den første derivert, ganger den andre ikke derivert, pluss den ikke derivert, ganger den er derivert, det er det indianerfjær-regelen sier. Når du har U ganger V. Altså et produkt. Og da kan vi allerede her, så vi slipper å dra på det. Hvis vi deler på x0 her, på venstre siden, kan man gjøre det på høyre siden i tillegg. Hvis vi deler på x0 der, så må vi dele på x0 her. Da stryker vi mot den. Og 0 delt på x0, det er fortsatt lik 0. Så det betyr at vi kan bare ta bort den der. Sånn som dette.
P-deriverer den der, hva får vi da? P-deriverer denne. 1, ja. Gange E opphøyd minus alfa gange P, pluss P gange. Og så skal vi derivere den karen der. Hvordan deriverer vi denne? Hvordan deriverer vi den karen der? I prinsipp. Det de reglene vi har. La oss se på den der. La oss kalle den funksjonen bare f av p, som er lik e opphøyd minus alfa ganger p. Hvordan skal vi derivere denne? Av reglene 1, 2, 3, 4, hvilken regel skal vi bruke? Vi vet jo at en derivert av en eksponensialfunksjon med e som grunntall, e i xt, hva er en derivert av e i xt? Det er e i xt. Men det står jo ikke e i xt her, det står noen sånn alfa-greier, og hva problem? Da bruker første hovedregelen, foreslår hun. Er dere enige i det? Kjerneregelen, ja. Her jeg vil ha brukt. Fordi vi bruker ikke hovedregelen da, faktisk. Vi bruker kjerneregelen. Så la oss se. Jeg har nå en forenklet funksjon. Hva er en forenklet funksjon g av u? Det er opphøyd i. E opphøyd i u, ja. Hvor kjerne. Hva er da u-en? Hva vil dere ha som kjerne u? Minus alfa ganger p, ja. Det er rett. Så det betyr at den funksjonen her, som er e opphøyd i minus alfa p, det er den samme som e i ute, der u-en er den kjernen her. Minus alfa p. Og da bruker vi, sånn som du sier, kjerneregel. For hva sier da kjerneregel? Hva er en derivert av x av p? Det er lik kjernderivert, nei, det er lik forenklet funksjonderivert, altså k derivert av u, gange kjernderivert. Og da tar vi og deriverer den karen der. E i ute derivert, gange u derivert, og u er den karen der, minus alfa gange p. Derivert. Hva er e i ute derivert? Det er det samme. For det er det som er hovedpoenget. Når du har e opphøyd i et eller annet, og vi skal derivere med hensyn på u, så blir det e i ute. Så da er vi ferdig med den. Så skal vi derivere kjernen. Og hva er minus alfa ganger p derivert med hensyn på p? Det er minus alfa, ja. Hvordan så du det? Jo, for her bruker vi hovedregelen. For dette er det samme som derivere x med hensyn på x. Det er jo 1. Og vi står igjen bare med koeffisienten foran. Og så setter vi inn her, for e ute, det er e opphøyd i minus alfa ganger p. Og så er det minus alfa, det kan sette igjen foran da. Er lik minus alfa. Det var litt rotet å skrive. Vi skriver opp den en gang til. Er lik minus alfa ganger e opphøyd i minus alfa ganger p. Her brukte vi kjerneregel. Så det her er minus alfa ganger e opphøyd minus alfa ganger p. Så
Så det vi ser, hvis vi skal derivere en sånn eksponensialfunksjon, så overlever alltid eksponensialfunksjonen, men hvis vi har noen forstyrrelser oppe i eksponenten, så får vi bare en prefaktor. En gang til det jeg sa der. En derivert av en eksponensialfunksjon, det da overlever alltid eksponensialfunksjonen, men hvis vi har noe annet enn en ren variabel oppi her, så får vi en litt forstyrrende prefaktor her nå. Okay, så satt vi inn denne her, og det skal være lik null, fordi at stigningstallet skal være lik null her nå. Og nå har jeg lyst til at noen skal rekke opp hånda og fortelle meg noe. Det uttrykket her skal være lik null. Hva kan vi gjøre nå? Neste steg. Ja. Vi kan trekke sammen og faktorisere, ja. Og av de to typene som vi dessverre har visket ut her nå av faktorisering, hvilke type faktorisering er dette et eksempel på? Fellesfaktor. Og hva er fellesfaktoren? Ja, e minus alfa p, altså eksponensialfunksjon. Så den karen her satt vi utenfor i en fellesfaktor, og der. For det er at de har begge disse to har en fellesfaktor. E opp til minus alfa p gange, og så en stor parentes, og det skal være lik null. Ja, jeg tror ikke jeg trenger så stor da, men sånn er lik null. Jeg tror ikke jeg trenger mer enn det. Sånn. Hva skal stå inn i parentesen her? Jeg har flyttet over den der. Hva skal overleve her? Jeg har flyttet ut denne. Hva skal overleve på det leddet her? En, ja. Den er flyttet ut, og hva overlever her? Pluss og minus gir minus. Og hva overlever da? Alfa P. Ja, hvorfor gjorde du den rekkefølgen forresten? Det står nå P-en større før alfaen, men her er det omvendt. Hvorfor sa du alfa P? Ja, alfa er en konstant, det er rett. Men hvorfor sa du ikke minus p alfa? For det er jo den rekkefølgen det står her. Det står at p-en står først, og så kommer alfaen. Hvorfor foreslo du andre veien? Ja, det kan du si. Man kan, ja. Du vil ha variabelen bakerst, ja, det kan du si, men det jeg prøver å si, det er faktisk det er... Det er alfaen som er negativ, det er også riktig, men dette er litt smak og behag. Altså fordi at, igjen, min store matematiske ligning, som dere sikkert har sett før, det spiller ingen rolle. Så jeg kunne ha gjort omvendt det her, men det spiller ingen rolle. Ok, og hvis denne skal være lik null, hva må være oppfylt av? Kan den der noen gang være null? En eksponensialfunksjon. Vil den noen som helst gang i verden være null? Nei, det vil den ikke. Så hvis den greia her skal være lik null, og den der ikke er lik null, hva kan vi si om den faktoren der da? Ja. Da må den faktoren her være lik null. Med andre ord, kan vi se, jeg tror jeg bare tar det her, ja. Da ser vi at denne må være 0, 1 minus alfa ganger p må være lik 0, og vi skal i oppgave her, som vi dessverre akkurat har visket ut nå, da vi skulle finne p-en, og hvordan finner vi p alene? Jo, vi flytter den over, og for 1 er lik alfa ganger p, ok, og så deler jeg på alfa her, og deler på alfa her, og da får jeg at p er lik 1 over alfa. Og hva var alfaen? Jo, det var 0,08. Så
Så setter jeg inn det. P er lik, jeg kan gjøre det bare sånn, er lik 0,1 delt på 0,08, nok er lik 12,50. Hva betyr dette i en økonomisk sammenheng, eller tilsvarende i logistikk, kan du si? Men hva betyr dette her, 12,50? Hva slags pris er det? Det er den prisen som hva er 12,50 for noe? Det er den prisen når stigningstallet til inntektsfunksjonen er null, det er riktig. Men når jeg spør om hva det her betyr i det virkelige liv, så var det egentlig noe annet på jakt etter. Prisen P lik 12,50, det er den prisen som gir størst inntekt, ja. Ikke størst etterspørsel, men størst inntekt. Fordi at det var jo den deriverte av I-en inntekt som er maks. Og da ser vi at det er 12,50, og det er her. Men økonomen vet jo at vi ønsker ikke å maksimere inntekter for enhver pris, det er jo faktisk å få tjenesten, hva vi sitter igjen med, som er det viktigste, altså, og vi må ta hensyn til kostnadene. Da må vi gjøre noe tilsvarende, og da får vi en rød linje. Og når vi gjør tilsvarende der, deriverer, satt lik null, man deriverer resultatet, i stedet for bare inntekten alene, hvilken pris, da er prisen 14,50. Og da spør jeg spørsmålet, 14,50, det er den prisen som ja, det er helt riktig. Så 14,50, det er den prisen på brusen som gir maks resultat, størst fortjeneste. Mens 12,50, det er den prisen som bare maksimerer inntekten. Men det er for så vidt ikke så interessant, for det er resultatet for tjenesten som er mest interessant for økonomer. Men vi ser at de er ikke sammenfallende. Det å på død og liv få mest mulig inntekt er ikke det mest økonomisk gunstige. Da blir jeg her i neste time sammen med hjelpelærer, og jeg håper at mange kan bli her sammen med oss og regne, for det er det vi lærer på, og bli her i øvingstimen.